1-8, første gradsligning med en ukjent. Og det på side 42 i kompendiet. En ligning på formen, sånn som skrevet der, en førstegradsligning med en ukjent. Og hvis vi ser på den der, og så ser vi, hvorfor dette en førstegradsligning og ikke en femtegradsligning? Det står ikke noe opphøyd i en der. Det er opphøyd i en usynlig ener. For enere oppe i eksponenten, de er den eneste tingen vi slipper å skrive. De som er oppe i eksponenten, enere oppe i eksponenten. Og enere i koeffisienten foran. For når det ikke står noe, så er det underforstått enere. Enere kan du nesten manipulere med som du vil. For at 17 ganger 1 er fortsatt 1. 17 delt på 1 er fortsatt 1. Nei, fortsatt 17. Så uansett hva du gjør med enere, så blir det uforandret. Altså, det enhetsoperatoren som ikke gjør noe. Hvis du tar 17 ganger 1 ganger 1 ganger 1 ganger 1, hva blir det? 17. Det er helt rett. Så enere gjør ingenting. Så det her en første gradsligning, for det en usynlig enere oppe i eksponenten. Og A og B er konstanter, og x-en kalles ofte variabelen. Det den som varierer. A er ofte konstanter eller koeffisienter, 2, 3, 7, whatever. Men det her kan dere gjerne skrive på. At det her, altså, den der kan vi kalle, kan bare skrive som en pil, altså. Definisjon. Så AX pluss B er lik 0, og så skriver dere bare en pil sånn, variabel. Jeg tror ikke det står da eksplisitt, så skriv det ned på side 42. Dette er variabel. Og A og B er konstanter, men kalles også koeffisienter. Der. Og sånn. Koeffisienter. Eksempel, 2x pluss 9 er lik 0. Hva er koeffisienten A, og hva er koeffisienten B her? Hva er Arne? Og hva er Bjørnar? Så ser du at 2 og 9 er koeffisientene. Det er bare et tall, mens x, det er altså den uavhengige variabelen. Om vi slår opp på side 43 i kompendiet, da skal vi bare summere opp her det vi har en del operasjoner vi har lov å gjøre for å løse førstegradsligningen. Så hvis vi slår opp da, så vil jeg bare skrive det her veldig enkelt opp. Og da kan vi skrive det helt øverst på side 43. Som overskrift, operasjoner står det bare, men da vil jeg utvide det og si for å løse ligninger kan vi utføre følgende operasjoner. Så er det vanlig eller hensiktsmessig å utføre følgende operasjoner. Når ligninger skal løses. Skriv det her helt øverst på side 43. Når ligninger skal løses, har man lov å utføre følgende matematiske operasjoner da. Det er jo kanskje over følgende operasjoner. Og jeg vil skrive det på en litt enklere måte enn det som står i kompendiet. Jeg vil skrive det på en sånn måte at hvis du har en venstre side, like høyre side, sånn er det alltid i matematikk.
at ene sida må være like andre sida, det sånn må det være I matematikk. Og det alltid forbundet med et likhetstegn. Hvis du begynner å skrive og du ikke har likhetstegn, da får du utgangspunktet trekk av med, både I desember, men også I øvingen. Likhetstegn må være med. Men det jeg har lov til, jeg har lov å plusse på en firer her, og da må jeg plusse på en firer her. Jeg kan også trekke fra en sekser om jeg vil, og hvis de gjør det, så må jeg trekke fra en sekser der. Og jeg kan også gange med 4 tredjedel, og da må jeg gange med 4 tredjedel her. Jeg har også lov til, hvis jeg deler den her med 7, så også, da må jeg dele den med 7. Dette lovlige operasjoner I forbindelse med det å løse ligninger, lovlige operasjoner. Hvis jeg ganger den her med, hvis jeg deler den her på 7 da, og den her på 37, det en lovlig operasjon? Så da skjønner vi hva vi mener med lovlig og ulovlig. Lovlig betyr det at operasjonen sånn at etter operasjonen så det fortsatt en gyldig likhet. Det fortsatt sånn at venstre side lik høyre side også etter operasjonen. Da det en lovlig operasjon. Dette her så fryktelig mye teori at vi går på et økonomisk eksempel for å anvende alt det vi nå har lært. Så vi slår opp på side 46 I kompendiet. Vi slår opp på side 46 I kompendiet. Og det her et eksempel fra faget makroøkonomi som skal ikke ha det nå I høst. Har dere det nå? Bra. Har dere kommet til generalbudsjettligninga? Nei. Men det kommer dere til senere. Så I likhet med forkurset så tjuvstarter vi på den nå. Og da skal vi bare presentere generalbudsjettligninga. Og at det gir en matematisk modell av en likevektssituasjon I et litt større område. Et land da, kan det typisk være. Og vi skal gjøre matematikken rundt det. Og så kan du spørre spørsmålet, hvor kommer den ligningen derfra? Og da vil jeg henvise til makroøkonomi, der dere får den økonomiske bakgrunnen for det. Men det du kan si da, det da at det stabilitet og likevekt I et land, hvis tilbud av varer og tjenester lik etterspørsel av varer og tjenester. Da det likevekt og balanse. Og jeg nevnte så vidt at I, for eksempel I Hellas, så ikke sikkert at det akkurat sånn akkurat nå. Da det for eksempel rasjonering på bensin, at folk får jo ikke I Aten, så får de ikke bensin. Altså etterspørselen mye større enn tilbudet. Og da har vi en ubalanse, altså da det ikke likevekt. Og da kan vi bare glemme dette her. Men I Norge så har vi noenlunde sammenheng mellom etterspørsel og tilbud og etterspørsel. Og når vi har en sånn likevektssituasjon, så vil det beskrives av en sånn ligning. Den økonomiske begrunnelsen og forklaringen på dette her, det henviser til faget makroøkonomi. Men da får dere presentert en sånn ligning som dette. Og nå skal vi lære oss matematikken og algebraen bak den ligningen. Slå opp på side 46 alle sammen, så ser vi på den oppgave her, der det står «I makroøkonomi lærer man om en viktig setning som heter generalbudsjettligningen. Generalbudsjettligningen en forenklet fremstilling av økonomien I et land.
Ligningen beskriver makroøkonomien I et land hvor den I likevekt. Og I likevekt så gjelder det her eksempel at R som står for revenue lik C for konsument, altså forbruk, pluss I som står for investering, pluss G som står for government, altså offentlige utgifter, pluss X for eksport. Side 46. Og det her generalbudsjettligninga når vi har likevekt. Ved likevekt. Altså med, ved økonomisk likevekt. Og som sagt, vi kan gjerne skrive på det her inntekt eller nasjonalprodukt om du vil. Så hvis du gjør sånn, det revenue. Når vi skal beskrive en situasjon, en økonomisk situasjon eller en logistisk situasjon, for eksempel ved en sånn ligning, bruk litt tid på å sette dere inn I notasjon. For hvis vi har god og intuitiv og naturlig notasjon, så hjelper det oss veldig I forhold til forståelsen av hva det vi egentlig regner på. For grunnen til at denne kalt R, det revenue, og det betyr hva for noe? Det inntekt på engelsk, og siden saker og ting foregår på engelsk, så bruker vi ofte en internasjonal standard på notasjoner, selv om det kan variere litt, og det veldig forvirrende. Så I hvert fall prøver vi, økonomene, på å ha en internasjonal notasjon. Og C for consumption, I for investment, og G for government, som står da for offentlige utgifter, og X for eksport. Det kunne kanskje vært E, men det E forbeholdt noe annet. Så bruk litt tid på notasjon, og disse her størrelsene her, de igjen kan modelleres for å beskrive den ene eller den andre situasjonen. Og da en mulig modell kan være såkalt ISLM-modellen, der C-en gitt ved C0 pluss lille c gange R minus T, og der X-en gitt ved X0 minus Bjørnar gange R. Og der T-en her står for tax, altså det har noe med skatt å gjøre. Og hva tror du lille C og lille B? Det bare konstanta. Så der ser du hvordan notasjonen akkurat her. Den kan variere fra situasjon til situasjon. Men her ser vi at store bokstaver på en måte variablene våre. Og de små bokstavene, det konstantene våre. Og hvis vi ser da hva de disse her I vårt tilfelle, så ser vi at C0, det altså en konstant som altså inntektsuavhengig, det bare en konstant. Og der lille C noen tolkninger som dere kommer tilbake til I økonomifaget. Men her skal vi lære oss litt algebra rundt det her, når vi skal regne på og finne et uttrykk for R. Og oppgave blir her. Oppgaven her kan være finn R. Men denne formuleringen kunne like så vært finn inntekten for det aktuelle landet. Da høres det mer interessant og også komplisert ut. Finn inntekten, eller bruttonasjonalprodukt til landet. Finn nasjonalproduktet.
produktet. Og så la oss si at det her tall som beskriver et land som er likevekt, la oss si Sverige. For Sverige. Så si at det her generalbudsjettligningen for Sverige, og at den svenske økonomien kan modelleres på den måten her, og detaljene for det kan vi henvise til faget. Men gitt at det en god modell, og gitt at det sånn i Sverige, da oppgaven, finn nasjonalproduktet til Sverige. Hvis vi skal være veldig kort, så betyr det akkurat det samme, jeg kan være langt med om du vil, så det samme som å si finn R. Og det høres veldig sånn matteoppgave ut, finn R, finn X. Og det det. Men vi kan konvertere det her til økonomi og si, finn nasjonalproduktet til Sverige. Når Sverige sin generalbudsjettligning beskrevet av denne og med den modellen. Da høres det mer interessant ut. Da har vi faktisk nytte av dette her. Så la oss gjøre det. Og det vi da må gjøre i prinsipp, er noen som har en strategi på hvordan vi skal angripe dette her. Ja, det synes jeg var et godt forslag, men jeg tror ikke alle hørte det. Så jeg vil høre også om andre har gode forslag, for det er akkurat det som er riktig. Hva er strategien her? Vi skal finne R. Hvordan skal vi angripe oppgaver? Ja, du sa Y1. Hva du sa? Y1 lik Y2. Hva er Y1 og hva er Y2? Men det er ingen Y her. Ja, det er et eksempel, ja. Det er riktig. Men her er ikke hva Y-a inne i bildet. Så hvis vi tenker oss strategien da, her nå, vi skal finne R. Og vi skal finne R selv om det ikke er tall. Så skal vi finne R. Finne akse 1 og akse 2. Ja, vi skal finne x1 og x2, sier du, ja. Der x1 er utgift og x2 er utgift, x1 er inntekt og x2 er utgift. Det kan du også si, men jeg har ikke ville ha introdusert noen nye variabler her. Jeg har ikke ville ha brukt hverken y eller x, som noen foreslår, fordi jeg vil bruke de notasjonene som allerede er her. Så jeg trenger ikke å finne på nye notasjoner her. Jeg skal bare finne et uttrykk for r, det er oppgaven. For jeg vil finne revenue, jeg vil finne inntekter. Når jeg vet hva C er for noe, for det er likt ved den. Når jeg vet hva X er for noe, for det er gitt ved den. Og disse her har jeg ikke noe uttrykk for, så det kan jeg ikke gjøre noe med. Men C-en har jeg et eksplisitt uttrykk for, selv om det ikke er tall, så har jeg et uttrykk for det. Og X-en har jeg også et uttrykk for, selv om det ikke er tall her nå, så har jeg et uttrykk for det. Og det jeg skal finne da, finn R, det betyr finn R alene. Skriv ned det, alle sammen, en gang til. Hvor skal vi skrive det her? Skriv det her, helt nederst på side 46. Jeg tror det står der, jeg da. Finn et eksplisitt uttrykk for inntekten R, det vil si finn R alene. Vi skal finne et eksplisitt uttrykk for R, uttrykt ved alle de andre størrelsene som er oppgitt. Løsning. Sett den ene ligningen inn i den andre.
Nå har jeg bare skrevet opp en ligning en gang til. Og så må vi ha en likhet, og så setter jeg likheten rett under. Ikke skriv likhet her, eller her. Ikke slurv med det, for dere garanterer dere at dere gjør feil. Og jeg har mange års erfaring i dette her, så tro meg. Vær veldig omstendelig, og dere er jo mange av dere revisorer og ryddige folk på alle måter. Skriv likhet rett under. Og da ser vi, C-en der, hva er det? C-en er jo den tingen der. Så da setter vi inn for C. Der. I-en, har vi et uttrykk for det? Nei. Så da bare blir det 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 blir. G-en, har vi et uttrykk for G? Nei. Så da bare blir det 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 blir. X-en, har vi et uttrykk for det? Ja. Det stemmer. Nei, ser du noen rota, ja. Enig. Nå har jeg ikke gjort noe annet enn å satt inn for C og satt inn for X. Det er det jeg har gjort. Enig? Men nå har jeg en R der, en revenue der, jeg har en revenue der, og jeg har en revenue der. Hva foreslår dere? Vi flytter alle R-er over på ene sida og alt det andre på andre sida. Det er businessen. Det er businessen, det. På samme måte, la oss si vi skal løse en ligning her. X, ja, 2x er lik x pluss 7. Skal løse en ligning her. Vi skal løse med hensyn på x. Finn x, x alene. Hva gjør vi da? Jo, flytter alle x-ene på ene sida. 2x minus 1x er lik 7. 2 minus 1, x er lik 7. Så vi flytter alle x'ene på ene, og alt det andre på andre siden. Dette er metoden. Her er nøyaktig samme metoden, men det er litt mer grisete regning. Dette er bokholderi, revisorer. Bookkeeping. Matematisk bokholderi. Men la oss bare ta og løse opp parentesen her. Trenger vi en parentes her, egentlig? Nei. Men vi har altså C0, stor C0, pluss lille c, og den gangen den blir, og så ganger vi ut, minus CTA, og så her kan vi ikke gjøre noe med, så den Mari må bli med på lasset. Den Gunnar må bli med på lasset. Og her da, trenger vi noen parenteser her? Nei. X0 minus Bjørnar gange R. Så til en strek her, og en strek der. Hva gjør vi nå? Alle R'en på ene sida, ok. Ok, vi har en R fra før da, det er jo bra. Hva skal vi gjøre med den karen der? Minus C ganger R. Og så den karen der. Og da blir det pluss B ganger R er lik. Den overlever. C0. Og den er tatt på andre siden. Og den da? Den må være der. Investment og government da.
Investment og government. X0. Og den på andre siden. Er det noen som har lyst til å rekke opp handa og fortelle meg noe? Kanonbra! Jeg tror ikke alle hørte det, så jeg skal si det høyt. For dette var 100% rett. Vi kan faktorisere alle R-ene. Det betyr at R er en felles faktor her, der og der. Og det har vi gjort før. Så her kanskje vi virkelig får bruk for det vi lærte i forrige time og timen før der. For da setter vi en R sånn som dette. Og hva skal stå inne i parentesen her da? Først en. Her står det en usynlig. Så det må bare. En ener. For vi har satt den utenfor. Og den utenfor, og den utenfor. Minus. Pluss. Ja. Kanonbra, folkens. Skal jeg være skikkelig lat, altså. Finn R alene. Det betyr at vi har bare en der for seg selv, og vi vil ha vekk det dyret her. Ja. Så hvis de tar og deler på det her, deler den her på 1 minus C pluss B, da må jeg altså dele på den her med det samme. Hva er vitsen med det? Ja, går det her da? Når det er plussing, det er ikke lov å kansellere når det er plussing og minus. Og det ganger her. Og da kan hele det leddet der gå mot hele det leddet her. Hva er det som overlever på en side her da? Kun R. Og nå må vi spandere på oss og skrive dette her. Da bare skriver vi opp om dette, som er C0 minus C ganger T pluss I. Investment pluss government pluss x0. Delt på hva for noe? 1 minus c pluss b. Trenger vi parentes her? Nei. Ja, jeg har gjort det pittelitt annerledes, ser du, i løsningsforslaget, i kompendiet. Hvis vi ser nederst på side 47, om det ene er like bra som det andre. Det var ikke nødvendig å gjøre den tingen her, altså. Det var bare å illustrere at de C-nullene her er konstanta. Hva er konklusjonen? Vi starter med en ligning. Og vi modellerer Sverige
ved hjelp av en modell. Så setter vi den ene ligningen inn i den andre og løser med hensyn på finn R alene og gjør lovlige operasjoner. Dette her er en oppgave som dere kan se på og som er veldig lik øving 1. Så jeg foreslår det at fra og med neste uke så har vi vanlig uke, så møtes vi på mandag og har øving, og tirsdag og torsdag blir helt vanlig. Takk for i dag.